I dag har vi med oss en amerikansk muskelbil. Jeg har aldri testet en amerikansk bil, så dette er kjempegøy. Bli med og se på. Det første jeg vil bemerke på denne bilen, det er jo mye sorte detaljer. Sorte felger, helsort lakk. Og så er det lagt på, foliert opp gullstriper på bilen. Så følger da bilen veien bakover. Veldig, veldig lekker. Så er det jo veldig riktig dimensjonert felge på den i forhold til karosseriet. Det er jo 245 fordekk i bredde og 275 bak. Helsorte felger. Dette er jo en Chevrolet Camaro 2011-modell, 6,2 liter V8. Kommer jeg inn på statistikken på motor etter hvert. Du ser detaljene på senterkoppen, SS. Og bak her så vil jeg jo si er det som kjennetegner Camaroen. Og en typisk amerikansk muskelbil er jo hele bredden på den. Den er maskulin, den er brei, den har breie hofter. Og så følger jo da i tillegg hjulet og dekket karosseri veldig pent, så det blir en god maskulin bil når du ser den bakfra. Her har vi jo SS-detaljene. Det er 2 potter på den. Jeg har sett at det er noen Camaroer som har 4 potter. Da er ikke jeg noen ekspert på amerikanske biler, men kommenter gjerne under hvis du mener at eller hvilke modeller som har disse 4 pottene. Men den er tøff, og så har den et vanvittig lydbilde. Statistikkmessig på denne, den yter 406 hester, overkant av 500 newton, 0-100 på 4,8 sekunder. Det er en 6-trinns automatkasse. Du får den i manuell, men da har du en annen motor som yter 426 hester. Den har da som sagt 405, og skal i utgangspunktet trekke på alle 8 sylindere hele veien, men har mulighet til å koble av 4 sylindere med tanke på drivstofforbruk når du kjører og cruiser rolig. Det er litt artig, fordi eieren på denne han har omprogrammert bilen slik at den kjører på alle 8 sylindere hele veien. Så det er en litt sånn artig detalj. Men det er jo, altså hva skal jeg si, den bilen her den kjøper du for lydbildet, for hvordan den ser ut, hvordan du føler det i amerikanske biler. Altså du kan kjøpe deg andre biler hvis du ønsker å kjøre fort og kjøre aktivt og ligge tight i svingene, for all del den gjør det. Men da hadde du kjøpt en annen bil. Denne her er særegen med tanke på lydbildet. Så jeg tenker egentlig vi kan jo sette oss inn da, og revve litt. Vi må jo titte litt på innsiden av bilen også. Så er det jo lang dør. Den er tung. Men det kjennes ut som det er kvalitet. Og så er det jo typisk amerikansk. Litt sånn sofasetter. Myke og gode. Helskinn. Her sitter man jo veldig, veldig godt da. Så ser du på innstegslista så står det Chevrolet. Det er Boston Premium Sound. Så er det automatgirkasse på 6 gir, som jeg nevnte i sted. Veldig fin. Her sitter man jo godt da. Det er jo en cruiser. Dette er jo ikke en bil hvor du skal ha bøtteseter. Du skal kunne kjøre på amerikanske motorveier, ligge i 100 km/t pluss og cruise. Og en annen litt artig detalj var jo så når jeg kjørte den, så ligger den veldig lavt på omdreininger. Det ligger på cirka, jeg ligger i 80-90 til 100 da. Så ligger den på ca. 1300 omdreininger i minuttet. Så den ligger veldig godt. Og nå skal det sies at da trekker den på alle 8 sylindere. Vanligvis så vil den koble av 4 sylindere. Men dette er som sagt da modifisert på denne bilen av nåværende eier. Så er det fine detaljer i bilen. Det er en fin posisjon å sitte i. Du må ta og filme litt i midten her, Martin. For da har du detaljer hvis du går inn her. Så har vi litt kule detaljer her på motorolje, volt, transtemp. Så her har du god oversikt. Den skjermen som vi ser her, den er ettermontert. Men der har du da Apple CarPlay,
det viktigste er informasjon på klimaanlegget. Så den er blitt gjort litt mer moderne. Men det skal sies til å være en 2011-modell. Så vil jeg si at dette er en tidløs bil, spesielt på eksteriøret. Men absolutt fin innvendig også. Det er en gøy bil å kjøre. Det er kvalitetsstoffmatter på den i tillegg, hvor det står SS. Det filmer den ned på siden der også. Så er dette en lekker bil, altså. Så gleder jeg meg til å ta den ut og kjøre en liten tur, og vise dere hvilket lydbilde jeg snakker om. Vi må jo teste denne muskelbilen på veien. Dette er jo utrolig gromt. Det jeg liker med denne her da, etter det lille jeg har fått lov til å kjøre den enn så lenge, er at den er ganske komfortabel. Bilen er lagd for å kjøre på motorveien. Den skal være komfortabel, gode seter inn. Det er overraskende nok lydisolert i kupeen. Det er ikke mye dekkstøy. Det eneste jeg hører er lyden av den gromme V8-eren. Trykker oss tilbake i setet. Samtidig så er den jo, skal jeg si, den er tight nok. Du kan ikke sammenligne det med en Porsche, banestyrte biler som er tilrettelagt for å kjøre aktivt. Den her er mer en cruiser. Forbruksmessig da, på forbruk av bensin, så ligger den på cirka 1,1 til 1,5. Spørs litt hvor hardt du kjører. Som jeg tidligere nevnte, så er det jo 8 sylindere på den. Hadde det ikke vært for programmeringen, så hadde den koblet av 4 sylindere, så den veksler, hvor den hadde vært noe mer drivstofføkonomisk. Men igjen, kjøper du denne bilen for å kjøre drivstofføkonomisk, så kjøper du kanskje bilen av feil grunner. Dette er ren kjøreglede, det er motor, det er brumming, og det er veldig, veldig gøy å ta den ut på veien. Nå må vi få testet bilen litt. Nå kjører vi på landeveier med lavere fartsgrense mellom 60 til 80, hvor det er litt aktive svinger, hvor du faktisk får testet bilen litt ved å faktisk kjøre i fartsgrensa, så det er veldig gøy. Her ser jeg jo bilen, den er jo ikke kjempetight, men den ligger greit på veien. Og det som gjør dette moro er jo at jeg kan downskifte med noen spaker bak i rattet. Så vi må teste her da. Nå står den i 4. gir, 3. gir, 2. gir. Det er helt rått, ass. Du hører den brøle, altså. Vanvittig kult. Nei, for all del, dette er en bil lagd for dem som ønsker motorlyd. Du kan cruise, jeg merker jo, jeg nevnte jo tidligere det med omdreigningene. Den ligger så lavt på omdreiningen, og motoren går så behagelig i høyere hastighet. Bare ligger i 60, så er den nett på nesten 1000 omdreininger, altså. Vi må jo ta med denne bilen ut på motorveien, så hvorfor ikke ta den ut på E6-en og teste litt i høyere hastighet. Hører vi jo brumminga bak da. Fy flate. Tro meg, jeg kjører ikke fort, 75 km i timen nå. Den brøler, altså. Det er en illsint løve som vil ut av dette panseret. Det er så mye moment i denne bilen. Ja, det er 406 hester, men de 406 hestene, de merkes, for det er cirka 1,7 tonn vekt på denne bilen. Når du ser på mange elbiler som har opp til 500 hester, men da veier alt fra 2 til 2,5 tonn. Så ja, du drar med moment med en gang. Men med denne så er det bånddragen, det er mye moment. Det er artig, altså. Og så i tillegg så har du den brumminga og den brølinga av illsinte V8-er, 6,2 liter.
Nå har vi testet den, vi har sett på den. Hva synes vi om den bilen her? Er det verdt å gå for en amerikaner? Det er en 2011-modell. Så bilen er jo ikke gammel, men den begynner å dra på året. Den er veldig tidløs. Der er Camaroene gode. Den føles veldig pent. Denne her bilen har kun gått 65 000. Den er komfortabel, den er god. Jeg har vært mye bortom det nå, snakket mye om det. Hvis du er ute etter en aktiv kjøretur, med brå svinger, virkelig kjenne understellet jobbe, så hadde jeg gått for en annen bil. Denne bilen her danser litt i svinga. Nå skal det sies at det er litt mer gummi på denne bilen enn du kan få. Men den danser litt, den er ikke like tight. Men igjen, hva er det du skal ha den til? Jo, det er cruising, det er en søndagsstorbil. Veldig, veldig komfortabel, utrolig god i høyere hastighet. Nå ligger jeg i 60 km i timen, og det ligger ned på 1100 omdreininger. Jeg snakker mye om omdreiningene, men det sier litt om hvordan motoren jobber i hastighet. All over, tusen takk for at du så på videoen. Lik, subscribe på kanalen, det trenger vi for å kunne få inn så fete biler som dette. Det er til stor hjelp for oss. Vi ses neste gang.